Sogndal i hvite skjorter ypper seg i starten mot serielederen. Kombinasjonen Rune Bur Johansen og Eirik Bakke ender i et hjørnespark. Men så kommer Rosenborg-maskineriet i gang. 10 minutter spilt, mini inn til Roar Strand, som skyter. Terje Skjeldestad klarerer, men Ståle Bukkarud skyter ballen via keeper og i eget mål, og dermed 1-0 til Rosenborg. 12 minutter, Vegard Heggem legger inn til Runar Berg, som gir videre til Mini Jakobsen, og han finsikter inn 2-0. 14 minutter. Harald Brattbakk blir spilt gjennom, blir taklet ureglementert av Jarle Flo. Dermed viser Per Ivar Staberg Jarle Flo det røde kortet, og 75 tunge minutter venter for Sogndal. 25 minutter og et nydelig Rosenborg-angrep. Banens beste Runar Berg legger til Sigurd Rusfeldt, som banker inn 3-0. 29 minutter, corner fra Runar Berg, rett i nota fra Erik Hoftun, og 4-0. 32 minutter, Runar Berg igjen fram til Sigurd Rusfeldt via Roar Strand til Bent Skammelsrud, som sikter inn 5-0, som også ble pauseresultatet etter festspill av Rosenborg. Andre omgang ble litt tammere, og det gikk 27 minutter før neste mål kom. Det er Vegard Heggem som legger over til Mini Jakobsen, som stuper inn 6-0. Dermed 2 mål på Mini Jakobsen og 10 for Mini Salto. Mini legger tilbake til innbytter Fredrik Vinsnes, som klemmer til uten sjanse for Terje Skjeldestad. Og dermed 7-0 på bortebane mot Sogndal. Den første gangen jeg hadde i dag, det var noe av det beste vi har gjort i år, så det er mange veget godt fornøyd med. Det er vel første gang på lenge det stiller med den beste elveren du har, og det gjorde du i dag. Hva betyr det? Nei, det betyr en del at vi er mer kjent med hverandre og sånn, og de som har kommet inn, de har gjort en veldig god jobb dem, så det skulle ikke ha så mye å si, men det føles ganske trygt at alle begynner å bli skadefri nå. Men synes du at de fikk litt vel litt spill i dag etter at Sogndal fikk utvist i alle flo? Ja, det er klart. De fikk jo den verste åpningen de kunne få, Sogndal, da, og hadde jo sikkert et håp om å kunne slå kjepper i hjula for oss, men så lenge vi kommer foran med 2-0 i målprotokollen, så er det vanskelig å slå. Hva har dette her å si framfor Europacup-kampen mot MTK Budapest om 10 dager? Ja, det er så langt frem i tiden at den har vi ikke begynt å tenke så veldig mye på. Men alt fremme, vi går jo på banen hver gang for å, liksom, å heve oss et takk fra det vi har gjort. Ikke sant? Vi klarer ut det alltid, men det beste med Rosenborg-laget er stabiliteten og at man hele tiden da arbeider ut fra det mønstret som er grunnlaget for spillet vårt.